kill sonra. So take my kes bakayım, bunu dökümeyin hala. Sen de öt, sen de öt. Oh, this can be action. Han ska luta här lika såg. Nice. Åh ja. Går han att skjuta genom vinden på flytornet? Ja, det ska gå an det. Please, stå i ro. Oh, one shot on! Oh, nice. Jeg føler meg som en dick! Wow, dick Richard! One shot on Winchester uten flytter. Nei, jeg så han liksom gjennom gjerdet. Han bøkket gjennom gjerdet. Ok. Oh, det regner verre igjen. Han bommet med sånn 5 skudd. Du var i stigen også. Kan være vinden har noe mø, sa jeg.